Jeg tror Lars Åge ikke har tatt inn rekken på 20 år, men Atle tror jeg har tatt inn rekken på 20 år, for å se det sånn. Men vi får se om de kan spille. Det var svarte. Da gjør vi klar til innmarsj, og de to første er våre to trekkplassene på 10 år. Først kommer OL-beste Tommy Uhaug, og sammen med han kommer Roger Andersson. Du har jo et gøy Norge-pokal, men hvor mange NM-gull har du plukket med deg? Totalt sett er det 26, og en med deg. Ja, NM-gull har du med deg. Så du kan tenke på hvor jeg er. Takk, Roger. Vi går videre. Får bare beklage, men jeg har en kamer helt stille litt nærmere oppmerksomhet enn deg. Og jeg tror ikke vi trenger å spørre hvor mange OL-gull har han for å huske han. Men vi ble jo veldig fascinert over deg på lørdag, ikke minst tidligere i den skala, og han representerer jo klubben på en glimrende måte, men antall NM-gull, Tommy, vet du da? Jeg tror det er rundt 30, hvis ikke jeg husker helt feil. Ja, imponerende om mange av de gikk på funksjonsfiske. Da, Kara, tenker dere litt bortover her, og så gjør vi klar for neste par inn. Og da har vi en ungdom. Han heter Jan Roger Andersson, det er sånn det Roger. Og med seg har han en bordtennislegende, Mikael Epple Appelgren. Vi starter selvfølgelig i Norge med ungdommen Epple. Og Jan Roger, du har jo spilt, du er jo allmennig belastet, men da publikum liker dette her. Hvor mange NM-gull har du vunnet? NM-gull, og hvor mange har du vunnet? Jeg har vunnet 6 NM-gull. Imponerende. Altså, han har 6 NM-gull mer enn han andre barn her. Du har ingen NM-gull. Nei, jeg får byte plass om jeg skal kunne vinne det, altså. Men Epple, det er jo selvfølgelig en fornøyelse å ha deg her på stål, og jeg husker det er jo best i for din EM-finale når du slo EU, først og fremst, men hvor mange EM- og VM-guld er det blitt? Det har blitt 4 VM-guld og 9 EM-guld. Videre her, og så vi er jo mest spent på å se om dere spiller. Og så gjør vi klart det siste paret. Det er Thomas Walter, og han får med seg den største av de alle i bordtennis historien, Jan-Ove Geo Wallner. Thank you.
Ja, Thomas, hvordan skulle føltes det å gå inn med EO? Thomas, du har spilt bordtennis i 3 år, så vidt jeg forstår, og jeg stiller det samme spørsmålet til alle da. Hvor mange NM-gull har du vunnet på? Har vi heller tatt vunnet NM-gull? Ja, men 2 NM-gull. Ja, og jeg kan love dere en ting, at det kommer flere av det vi får. Og så er jo, ja, skal vi ta det lite på svenska, jeg har jo ute i Sverige 1,5 år, så... Bedre enn danska. Så vi er jo på samme land, vil jeg si. Du har jo vunnet et OS-gull i Barcelona, men hvor mange OS-semifinaler og finaler har ni vært i? Jag har varit i 3 stycken och sammanlagt. Jag blir 4, 2 och 1 där. Så spelar 5 OS. Så ja, det är nöjd med. Och sen, du har ju för oss här i Norge så är det liksom, när vi inte har någon bra norrman så är det ju det vi hejar på. Och så är det ju sånt att man har ju hur mycket EM och VM-guld har du också vunnit, men har du tag på det? Ja, jag har väl vunnit 6 VM-guld, 2 i singel och 4 i lag med Eplö och Jörgen och det där gänget. Och så, sen EM har jag väl 1 i singel och sen i dubbel jag väl 3 och i lag kanske har 7. Nej, vi får med det. Man har fått en sträng domare här. Ta emot Sverre Öderlund.
Thank you.
sen när man lyckas och fortsätta vilken grön. Tidens bästa spelare i bordtennisvärlden, Jarl-Ove Wallner. Och inte mycket mindre än vad jag säger, bästa kompis, nästa år, Mr. Feeling himself, Mikael Lippe Appelgren. Jag rullar den här, va?
Jag är favorit nu, va? Ja. Knapp, eller? Nej. Nu är jag favorit. Ja. Nej, jag är inte knapp. Du är online. Ja. Tusen tack!